Ja. Det beste ordet vel mer sånn ho-hoi. Men for det første, tusen takk for ny tillit. For det andre, jeg kommer til å være nestleder for hele partiet, og kommer til å vektlegge det. For det tredje, jeg helt trygg og helt sikker på at når landsmøtet nå har fått satt punktum for den tiden vi har vært inn I, så det mange som stiller seg selv spørsmålet, kommer man til å komme over dette her, kommer splittelser til å være ved. Jeg håper og jeg tror og helt sikker på at det gjør den ikke. Jeg veldig trygg på at et samlet parti, og det skal jeg gjøre mitt for at skal skje, etter dette møtet slutter rekkene jobbe I lag framover. Vi har viktige slag å vinne. Vi skal utfordre den nye regjeringen. Vi skal få nye folk med på laget, og vi har et lokalvalg, folkens, å vinne om 1,5 år. Så skal jeg være forsiktig med å karakterisere det her som en stor personlig seier. Egentlig så føler jeg at det her en prosess som har ledet fram til et resultat der det å utpeke seierherrer på bakgrunnen av det her blir meningsløst. Jeg tror nå rett og slett at tida inn når møtet ferdig for å ha det trivelig I lag. Arbeid sammen, bygg laget, og jeg ser veldig frem til Trygve. Og arbeid I tospann med deg I tida og I forhåpentligvis I årene som kommer. Så tusen takk for tilliten. Jeg ser frem til å være I lag med dere I tida som kommer.